Skal jeg se rett i kamera, eller? Der, ja. Ja, det er jeg som er Gottfried. Jeg er tolken deres. Filippinere er først og fremst dverger. Brune, barnslige, korrupte dverger, men likevel så var det et par hundre murere som hoppet ut i den våte betongen for å la seg begrave i fundamentet til operaen i Manila. Og det viser at det finnes storhet. Hos oss så løsnet alltid fingerneglene helt av seg selv når noen løy. Akkurat som løv fra trær. Naturen er så grusom. Dere tror at alt bare var rettlinjet hos oss, men ingenting var som det var. Bare kontoret mitt. Å Gud, et sånt kontor har du aldri sett maken til. For et kontor! Flere kilometer fra døren til skrivebord. Kilometer! Ja, som tolk så er jeg jo først og fremst en brobygger. Jeg forbinder. Det er det som er det vakre ved yrket mitt, at jeg forbinder og er en form for brobygger. Hos oss på Filippinene hendte det at folk forsvant. Og så senere så fant man dem igjen uten hode. Og i operan er jo det de store øyeblikkene. Men plutselig, i 2011, så bare ble vi satt på et fly. Og svisj! Nå bor vi i Saudi-Arabia. Der er det bare ørken. Jeg er helt alene, og det er ingen som vet hvem jeg er. Pussy.